cerca de un entrenamiento. Starten er godt. Løp 5, V752, FM, 4 Guttorm, Brekkes pokal løp år 2013. Rast i gang 6, Lomoda sammen 7, Vike i dag, galopp for nummer 4, Lysje Mokka, galopp for nummer 3, Rapp Faxa, med sang 3DS nummer 2, Lido Øko. Nummer 6, Lome Oda klarte føringen. 6, Lome Oda som bak seg har nummer 7, Vikida. Med som tredje hest der følger så nummer 2, Lido ØK. Fjerde hesten er nummer 1, Trollsindi. Femte hest nummer 9, Våleroda. Utespor da med Lido ØK som sendes fram til Lome Oda. Lome Oda beholder nok føringen her. Vi kommer til 500 meter og passerer der på 1,25. Med nummer 6, Lome Oda på kommandoplass. Blitt et tredjevalg da etter strykningen på nummer 5, Tema. Lido Øko ned i ledryggen en bit nå i den andre svingen. Med som tredje hest da nummer 7, Vikida. Fjerde hesten er nummer 1, Trollsindi. Lido Øko må ut igjen direkte 7, Vikida får da det andre par utvendig. Med som femte hest nummer 9, Våleroda. Sjette hesten er nummer 8, Million Olga. De to øvrige er borte. Kommer straks til 1000 meter her i Guttorm Brekkes pokalløp på 2013 med nummer 6, Lome Oda på kommandoplass. Lome Oda som passerer 1000 meter på 1,26. Jevnt hardt tempo med nummer 6, Lome Oda. Drøy lengden foran nummer 2, Lido ØK, som på utsiden av seg har nummer 7, Vikida. Med som fjerde hest på et par lengders avstand, nummer 1, Trollsindi, så trøbler nummer 7, Vikida, litt inn mot den siste svingen. Galopperer gjør nummer 1, Trollsindi, opp som fjerde hest da med nummer 9, Våler Oda. Vi har nummer 6, Lome Oda, i den siste svingen. Lengden foran 2, Lido ØK, som igjen er lengden foran nummer 7, Vikida, som er drøy lengden foran nummer 9, Våler Oda. Ut i oppløpet straks med nummer 6, Lome Oda, Per Oleg Midtfjell. 6, Lome Oda, 2, Lido ØK, ut et spor igjen, så følger 7, Vikida. Nummer 6, Lome Oda, her tidlig på oppløpet. Drøy lengden foran nummer 2, Lido ØK, som prøver å nærme seg. Men det er nummer 6, Lome Oda, som har kontrollen. Nummer 6, Lome Oda, mindre foran 2, Lido ØK, tredje til nummer 7, Vikida.